Være nå, og Det blir mye vind som opptak til en ny uke. Ja, Det gjør det. Det var ikke så veldig mye vind midt på dagen her på Sunnmøre. Men om et par timer så vil det nok blåse storm, og etter hvert Så vil nok også Trøndelag få kraftig vind. Og også deler av Nordland får kraftig vind og kraftige vindkast. Vi skal se på dette vindfeltet. Lavtrykket ligger nå rett utenfor kysten. I løpet av noen timer så øker det på til sørvest liten og full storm på kysten av Trøndelag. Møre og Romsdal og Trøndelag. og Når vinden dreier på vest, så kan vi få vindkast opp i 35 meter i sekundene. Men lavtrykket går ganske raskt nordover. Det blir litt mindre vind i Nordland, men også her blir det vestlig stiv og sterk kuling inn mot land og kraftige vindkast. Og kraftig pålandsvind. Det gir også mye nedbør. Vi venter en 40-90 mm lokalt på 24 timer. Også i Troms så blir det en del nedbør når vinden dreier over på vest. Mens i Finnmark vil sørøst og østavind gi litt mindre nedbør. På Spitsbergen små endringer fra i dag. Så blir det da vestlig stiv og sterk kuling i Nordland. Regn og regnbyger og mye nedbør. På Sunnmøre minker vinden allerede litt utpå natta. og Det blir gradvis mindre vind også i Trøndelag, men fortsatt regnbyger. Snøgrensen vil i morgen krype ned mot 50-700 meter. Også på Vestlandet så blir det byger. De fleste får vi nok i nord. Også her vil snøgrensen krype ned mot 700-1000 meter. Agder, Telemark og Østlandet får en ganske fin dag, men det skyer til sørfra. Så kommer det inn litt regn kanskje i morgen kveld. På tirsdagen fortsetter det med nedbør i nord. Litt mindre, både vind og nedbør. Mens i Sør-Norge øker det igjen på til sørlig kuling. Vi får nedbør, og våtest blir det på Vestlandet. Onsdagen blir det en liten pause, men det blir fortsatt noen byger nord for Stad og Dovre. og Det fortsetter med en skyet vær og periodevis nedbør i Nord-Norge. Så skal vi ta en titt på den tropiske orkanen Ophelia. Den er raskt på vei mot Irland og kommer til å treffe der midt på dagen i morgen med kraftig vind og nedbør. Resten av Europa derimot har stort sett høytrykk og finvær og ikke minst høye temperaturer. Og London får nok merke vinden fra Ofelia, men slipper stort sett unna nedbør. Det er svært uvanlig at en tropisk syklon treffer Nord-Europa. Det er også nesten 60 år siden sist.